Pitbull-Terje och kampen mot barnevärnet. De utvalde. Tror du vi blir nødt til å pul? Spør Terje. Vi står på haugen i skyggen. I sola nede foran skola vrimler det av jenter som hopper strikk, hinker paradis eller bare snakker. Vi holder øye med våre to utkåret. Vi har vært helt realistisk. Man må det når man ikke har vært helt heldig med genene. Terje skal spørre Trude. Trude har vokst forbi han Terje det siste. Hun er rød som eksem i fjeset og har ofte raserianfall. Akkurat nå humper hun inn i tøyet. Hun stirrer konsentrert på tøyet som svinger, tar sats og bykser over. Kinnene, magen og alt hun har plasker. Hun har mye. Han Terje er ikke lenger den i klassen med størst puppa. Jeg skal ta Olin. Olin veiver tøyet med de tynne armene sine. Hver gang tøyet skal opp i lufta, må hun gjøre et lite hopp for å få det over, hun Trude. Linn er nesten like lav som meg, og enda tynnere. Man kan lyse med en lommelykt gjennom magen hennes. Huden hennes er så hvit at blodårene på hendene ser ut som blå tusjstreker. Det er ganske stilig. Ingen har noensinne spurt hverken hun Trude eller Linn om sjans. Ikke på kødd engang. Selvfølgelig kommer de til å si ja. Det står veldig mye om puling av viser og blar og sånn her, sier Terje. Kanskje de tror at det er helt normalt? Litt må man offre for å få seg dame, sier jeg. Terje stirrer forskrekket på meg. Jeg tuller, Terje, sier jeg. Vi slipper nok unna med en nuss i ny og ned. Terje puster lettet ut. Og så ringer det inn. Det er nå det skal skje. En vill og heftig ungdomstid skal begynne. Sjans. Vi må springe for å ta dem igjen. Plan er å stoppe dem på gangen. Men i myldre av folk som bablende trasker gjennom korridoren, ser jeg det store hodet til Trude seil inn på doen. Det var dumt, tenker jeg. Da drøyer vi til neste friminutt. Men Terje spaser rett inn på jentedassen. Stopp! Brøler han. Jeg smetter innenfor og får lukket døra. Trude og Linn, som var på vei mot hver sin bås, ser sjokkert på oss. Trude trekker pusten. Hun har nok tenkt å vræle. Jeg tipper, pell dere ut! Men Terje er heldigvis raskere. Jim, spør deg om sjans, Linn! Det høres ut som en trussel. Og Linn ser ut som hun har sett en terrorist. Øynene buler og munnen står på hvitt gap. Brått glor det rødt i kinnene, og hun glor i gulvet. Ja, og han Terje spør deg om sjans, sier jeg til Trude. Det blir stille. Bare skyllinga i et vannrør høres. Og Linn, som plutselig snapper etter luft. Trude trår frem til Terje. Hun presser seg tett inntil han, så magen klemmer mot hverandre. Et lite smil trekker i munnvikene. Når hun smiler, ser hun nesten snill ut. Terje fukter leppene. Trude sier, aldri i livet! Det gjaller i veggen. Terje, han mukket, han bare står der, ser på uten å blunke. Fra Linn kommer et lite pip jeg tror skal være et kent. Et kort sekund skotter hun på meg. Stemmen hennes sprekk, ja den gjør ofte det. Og Linn snakker ikke så ofte. Men det hun sier, det pleier å være fornuftig. Jeg kjenner deg ikke godt nok, visker hun. Vi har jo gått i samme klasse i 7 år. Trude fnys. Skjønner du ikke en dritt, Jim? Det er bare en fin måte å si fuck you! Så røsker hun med seg Linn og går. Terje trekker pusten. Det gikk jo nassen. Nei, sier jeg. Det gikk i dass. Brått væs og suker det fra en dass som blir skyllet ned. Og nå ser jeg det. I en av båsene står låsen på rødt. Og det lukter brent. Låsen vris fra grønt til rødt, og døra går opp. En lukt av hårspray og tobakk slår imot oss. Det er Hanne og Kari. De gliser frekt. Begge har hatt en ekstrem forvandling i det siste. De har begynt med moteklær og BH. Rundt øynene og i kinnene har de sminke.
Kari har fått seg kontaktlinser og ny sprudlende hårfrisyre. Hun ser ut som hun fra en annen verden. Ungdomsskolen, for eksempel. Nei, altså, sier Hanne. Er det Casanova og Romeo? Kari fniser. Nei, sier Terje. Det er Terje og Jim.